her. Det er... Dessverre, før vi slo Manchester United i straffesparkkonkurransen, så er det på mange måter også start. Raúl Albiol har skrevet dommerteam. Blokanté tar ved seg Champions League-trofeet. Ja, det at han har vært både i VM og i OL. Rossisten ikke hatt like mye hell. Javeslerne går ned på kne. Overdøves av applausen. Han spiller mot Marcos Alonso. En av spillerne får tilbake. Subben midtstopperen også. Chelsea vinner ballen tilbake. Marcos Alonso. Stempling. Det var ikke faktisk det. Veldig på den som spilte der. Alonso blant annet hadde gått innom. Inn bak ryggen på Jeremy. Hjørnesparket på bakre. Å, se på det! Stående, alene. Jeg ser at det hadde vært... Kovac. Stod og igjen utfordrer. De må være det. Han fikk sitt forgjettete. Her er det selvsagt en god lokalt. Det er bra for skuddet! Enormt å vinne baller tilbake da, når de har mistet den. De har ikke oversikt når de vinner ballen. Ja, Chelsea-fansen. Dette gjør de veldig bra. Nei, med innoverskrudd. Og her er Olof. Ender på avslutningen med beina. Det ser vi litt her. Ja, bra gjort. Igjen av Fosso Pedraza. Så inn i løpsbanen. Til Pedraza. De må være lenger tilbake.